Oi, kan en toller uttale seg og protestere offentlig mot et politisk vedtak om toll? Hva tror du om det? Ja. Ja, nå uttaler du som enkeltperson. Har du samme ytringsfrihet som andre velgere eller folkevalgte kommunestyret? Ja. Du skal ikke bryte taushetsplikten som dere er inne på da, sant? Alle sammen har vel sett en militæroffiser uttale seg på Dagsrevyen om et eller annet mener. Da står det aldri i uniform. Nå står majoren eller obersten eller generalen står uten uniform, fordi han uttaler seg som enkel, han eller hun uttaler seg som enkeltperson, men er jo fagperson. Så, og hvis du da som i kraft av å representere bare deg selv med en spesiell faglig innsikt, alle dere har en stor sånn innsikt i tolletaten, så er dere helt stolpetrygt i det dere kommer.